Uh, ja, Endelig så kan vi komme med de aller fleste lettelsene. Vi er veldig veldig glad for det. Uh, nå er det bare de nasjonale reglene som gjenstår. Det betyr at man kan gå på kino. Vi er oppe til klokka tolv. Vi har enda flere som kan være med på idrettsarrangementer. Så uh, dette er en gledens dag for Oslo. Dette betyr at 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 fotball, kan vil kunne møtes utenfor. Men det er folk som har litt redde. Har det ikke gått veldig fort med alle forholdene i denne nasjonen? Jeg forstår det, mm. eh, at mange kan nå tenke om de nå for mye. Men det vi ser, er at eh, smittetallene er lave, antall innleggelser er lavt. Og vi ser at vi vaksinerer mange, så vi mener at dette er trygt å gjøre. Mm. Så jeg vil jo anmode også folk da, om å delta, være ute, nå og møte mennesker. Mange har vært isolert. Så uh, dette er forsvarlig, mm. uh, selv om jeg skjønner at noen kan tro det er for mye mm. for fort. Fordi noen har den Delta, som er her. Eh, no no jo. A la, a la jo, man kan være engstelig for den den indiske varianten, som man nå ser også har betydning for gjenåpningen av Storbritannia. Men så mener vi at vi kan ikke nå, på på bakgrunn av smittetallene og det Det andre, holde på strenge tiltak for det er ikke forholdsmessig.

Det kan de epidemiologene uttale seg om. Men på bakgrunn av den kunnskapen vi får fra vårt helsepersonell, så tror vi at vi nærmer oss slutten. Ikke minst fordi at så mange er vaksinert. Men dess lenger mange i verden som ennå ikke er vaksinert, så er jo alltid faren for nye mutasjoner til stede. Men det virker som dette, denne MRNA-vaksinen også er forholdsvis mot nye mutasjoner ifølge helsemyndighetene. Du Du sa at folk har vært veldig flinke flinke. i Oslo. Du spesielt til til alle sammen til publikum. De må bare fortsette å være Si veldig, veldig gang gang. det. er på grunn av alle de flinke folka i Oslo som har fulgt smittevernreglene, som har vært hjemme når de har vært syke. Så derfor har vi kommet oss gjennom dette på en god måte takket være folka i Oslo. Så tusen, tusen takk for det. OK, da sier vi tusen takk til byrådsleder Raymond Johansen. Muchas gracias. Den er da. Eh, Raimund, bare etter en travita. Tusen takk.